Og velkommen til episode 2 av Torsdagskveld med mot. Jeg har med meg min kollega Sverre Ræder i dag, som markedsansvarlig i mot, og du har jo tydelig insistert på at du skal få lov å introdusere dagens to motambassadører, så vær så god, Sverre. Ja, vi må jo ha en ordentlig introduksjon av dem her to. Så da har jeg jo selvsagt laget et lite dikt, for jeg synes jeg var på sin plass. Så da håper jeg dere klar for det. Sunndalen, fjell og ball på fot. To søstre vokste opp med vilje og mot. Verden skulle ses og tas med storm. To unge stjerner begynte å ta form. Rundt omkring i verden dro de med sin fotballdans. Til Oslo, Sverige, England, Italia og France. Oppturer og nedturer, taklinger og fall. Men de største prisene har kommet, til og med gullball. To knallsterke damer er ikke tørr og terg. Velkommen skal dere være, Ada og Andrine Stolsmo Hegeberg! Fy søren! Det var helt rått faktisk. Innlevelse. Ja. Jeg synes det var litt klent, eller? Nei, jeg likte det. Jeg likte det. Men du har hatt fritid siste, eller så? Ja, nei, det koket sammen, det er ganske greit, altså. Ja. Nei, det var bra, det var bra. Ja, gode rand kom strømmene på, så det var ganske greit, faktisk. Det er bra, hans. Det fineste diktet jeg har fått, i hvert fall, disse koronatider, så jeg er evig takknemlig, altså. Men vi skal fortsette på Instagram, da, for det er når vi er i de her spaltene her, så snoker vi litt på Instagram. Det her er jo, Andrine, du har lagt ut en video etter det her, da, men det her er siste Instagram-bildet dere la ut. Og du sa jo at du var ute på fisketur, Andrine. Kan du ikke fortelle litt om den her, det bildet her? Nei, da hadde kjæresten min fikk en uke fri fra jobben. Han har jobbet egentlig hele kjøret. Jeg kom hjem 6. mars, så jeg har vært hjemme fra Roma siden den tid. Så jeg har nå vært mye i leiligheten her, da. Så når han endelig fikk en uke fri, så dro vi til hytta deres i Trysil. Og var der en uke, og så dagen før så var vi faktisk på ski, og dagen etterpå så kunne vi stå og fiske i elva i stedet. Så der dro vi, og jeg har kjøpt meg hengkøye, som mange andre, og farsken det anbefaler, så det er skikkelig deilig. Så den tiden har vært så mye ute i naturen, og jeg synes det er så herlig. Fisken har jeg gjort i mange år, da. Så der kan jeg stå i timesvis og bare kaste og håpe på et napp eller to. Det fikk ikke noe fisk, men det var en utrolig fin dag, altså. Ble dødsliten etterpå da, vært ute en hel dag. Kan jeg komme med et innspill, og det er at jeg tror ikke på et sekund at det er herlig å sove ute i hengekøyet. Jeg tror ikke det har komfort som du prøver å spille inn. Nei. Det her er helt... Du kan ringe Emilie Håvi og Ingrid Lisaksen, og de kommer til å si det samme, og de to var med. Og jeg var spent selv. Noe må gå gærlig. Å ha med primus og liggunderlag, så at det ikke skal bli for kaldt. For det må man ha i hengkøya da. Det visste ikke du. Og så må man kjøpe henger av da også. Så du henger fast tre, og der henger du hengkøya da. Så må du ikke glemme hvis du skal på tur av da. Men er dere klassiske turmennesker liksom? Som til vanlig? Eller har vært det? Eller? Jeg vil ikke si at vi er klassiske turmennesker, men at vi har vært mye på tura, ja, men mer som dagsturer oppe i fjellet og litt sånn for å trene. Vi har vokst opp mellom to fjell, liksom, så det kommer inn med morsmelka og opplevd skog og uteliv, men det er som Andrine sier at jeg tror ikke vi har vært best på utstyr, for å si det sånn, men jeg har bare vært best på tatt det som en treningsøkt. Ada, ja. Du er en litt annen type post. Det er et helt annet modus enn Andy sitt Insta-update. Jeg var ikke akkurat sånn hytte-mode. Jeg har ikke vært med hytte-mode på noen måneder nå, men jeg har vært litt en annen mode. Så jeg har passert noen tre måneder, de tre berømte månedene sammen med Stockholm, etter en korsbåndsskade.
Og jeg tenkte at faderen, nå får vi prøve å grave ned i kamerarullen her og se hva vi finner fra den dagen. Og så tenkte jeg, ja faderen, dette må ut liksom, for det sier veldig mye. Litt sånn daffet narkose av å våkne fra operasjonen til litt sånn, ok, nå ser jeg den fremover og begynner å telle dagene på veien tilbake da. Så nei, det føles veldig bra. Har det konge om dagen. Har begynt å løpe litt og drøfte litt tyngre da. Og H og kne er veldig snill med meg, så jeg er på bra stadie sånn sett i the road to comeback. Mm. Hva vil du si er den viktigste egenskapen i en sånn setting som du har vært i? I en sånn alvorlig skadesituasjon? Jeg tror det viljestyrke er veldig viktig. Og liksom ha trua på at en kommer seg gjennom det. Og ta litt om dag for dag. Det var jo mye egenskap på det også, men liksom gjennomfør. Og ha mot, ja. Det tror jeg nå har hatt mye porsjon med mot i den prosessen her. Og på en måte mot til å liksom overbevise meg selv at jeg fikser en sånn her challenge. Da. Hva er det, i en sånn situasjon som du kommer opp i, hva er det beste du kan høre på en måte? Hvis rundt oss skal bry oss, da, hva er det beste vi kan si? Ja, det er jo et godt spørsmål. Jeg tenker at din egen stemme er veldig viktig oppi det her. Men samtidig så er det jo... jeg tenker ikke å høre fra folk at hvor god du er, eller hvor flink du er, men heller mer sånn at en type kommunikasjon som gjør at jeg føler meg sett. Som ikke trenger å være indirekte skryt, men rett og slett bare samtaler rundt hva du tenker. Hvordan ståsted du er, hvordan føler du det, sånne ting kan gi meg en veldig god trygghet i den posisjonen jeg er i nå. Da. At det ikke trenger å være klapping på hodet, men en liten sånn åpne for dialog. Da. Mm. Det er bra. Vi heier på det. Det vet dere gjør. siden dere er søstre da, så har vi liksom tenkt når vi nå skal liksom bli litt bedre kjent så har vi noen sånne hvem er mest altså tenker jeg at dere bare roper ut eller liksom sier så fort det liksom feller dere naturlig da, hvem som er mest så sier dere enten eget navn eller da navnet til den andre da, og så må dere gjerne kommentere etterpå om det tør vi der? Hvem er mest morgengretten? Ingen av oss. Nei, men før så var det kanskje jeg. Vi ikke pratet om det. Vi hadde en sånn stol på badet vårt. Og der satt hun, jeg kødde ikke, et kvarter før hun fikk i gang maska si og kom seg i gang med dagen. Sånn her satt hun. Ja. Det var en liten trøttfis når det var liten oss, det var jeg. Men i senere tid så er vi veldig morgenmennesker, både jeg og oss. Ok. Hvem har finest sangstemme? Synes du? Ja, også så synes jeg faktisk jeg som har det. Å, fy sørda, min dårlig! Ja, det aksepterer jeg så lenge min har litt mer tone enn din har. Nei, synes du det? Det synes ikke jeg også. Men synes ingen også er flink. Hvem er lettest å terge opp? Ada. Det er nok med. Er det lett å terge opp? Ja, jeg hadde en veldig periode i ungdomsåret hvor jeg var lett å terge opp. Men det er ikke så rart når du har en storsøster og en storebror som er terroriserer deg gjennom en oppvekst fra 3 til 17 år. Så, nei, vet du hva? Det er bare sånn det er å være yngst. Men det har blitt mye bedre, ass. Jeg må trykke på flere knapper nå for å klare det. Ja, du hører at du får fortsette å prøve. Hvem er mest avhengig av mamma? Du, jeg fatter ikke om du ikke... Du er mye mer avhengig av mamma enn jeg. Hvem er det som er oppe på hodet ditt? Når du har vært inne på nettbanken din? Har du vært inne på nettbanken din? Ja, jeg har alltid en nettbankkort, og den funker ikke av da. Den er gammel, og dessuten så har jeg alt for mange lån å forholde meg til. Ok, nå var det sist du ringte mutteren da.
Nei, jeg ringer mutteren støtt og stadig, ja, men det burde jo sikkert være mye mer avhengig. Nå har du ikke trengt mamma. Helga, faktisk. Altså, vi går mandag nå. De er begge to veldig avhengig av mutteren, av praktiske årsaker, hun der, av emosjonelle årsaker, med. Ja, den er bare god. Men praktiske årsaker betyr mer enn å sjekke nettpakker, for den bare, da du kan ikke få det der, er jo folket med 16 år siden nå. Ja, men har du nettbank på mobilen i dag, den dag i dag da? Kunne du med meg, eller? Du kan ikke bruke det kortet her når du tror jeg. Jeg har det ikke, vet du. Og ikke ID-brykk heller, sikkert, eller det som er skode. Far, skulle du dryg, altså. Å, herregud, Andrine. Next. Jeg får lyst til å høre mer om nettbankhistorier, men dere skal få lov, noen ting skal dere få lov til å holde innad i familien, altså. Men litt, dere har vært kjempegode egentlig nå på å dratt tilbake til ungdomstida. Men hvem var dere som ungdom? Var dere modige? Det tror jeg, egentlig. I alle fall modig nok til å tro på oss selv. Og så husker jeg jo veldig mye fra ungdomstida, og så husker jeg spesielt godt, for vi flyttet jo da vi var midt i ungdomstida. Du gikk vel i sjette, eller hva da? Og jeg gikk i åttende, akkurat begynte på ny skole i Sunndal. Da fikk man litt sånne nye impulser og sånn, som jeg syntes var kjempeartig. Og så flyttet vi derfra, og til Oslo da, som var veldig sånn stort steg for begge oss. Og da husker jeg, jeg synes jeg var veldig sånn modig og trygg på meg selv, selv om det ble veldig, veldig stor forskjell. Veldig mye nye folk og en helt annen kultur og hverdag enn det vi var vant til, egentlig. For det kan jo være tøft å bytte klasse og komme som ny. Ja. Ja, jeg må jo helt ærlig si at jeg var ikke så høy i hatten som Andrine kanskje når hun flyttet, for jeg tenkte at det var litt tøft å bytte, komme en liten rar dialekt til Oslo, og så skulle det finnes tilpasset et nytt sted, men samtidig så fikk vi jo veldig mye sånn influens fra foreldrene våre også, som var veldig dyktige til å oppsøke nye nivåer, slik at vi hele tiden måtte være i utvikling på mange sett og vis. Både på fotballdelen, men også litt som mennesker da, som har vært litt av filosofien til familien. Og da må du på en måte bare stålsette, altså, ja, du er kanskje ikke så høy i hatten i situasjonen det skjer, men i ettertid så får du litt sånn kjørt litt på at, åja, det var ny ukomfortabel situasjon å være i, men etterpå så jeg at jeg klart taklet å stå inn, da, og at det var veldig mye lærdom i. Tøft. Det er et utrolig godt poeng som vi snakket mye om, det her med å takle motgang, eller det å tørre å stå i situasjoner som du sier at du kjenner på det. Da. Husker dere noen konkrete situasjoner? Ja, da tenker jeg mest på sånne små situasjoner, jeg. Jeg kan ikke huske at det var sånne kjempestore utfordringer som jeg følte bare, oi, det her er tøft sånn sett. Men jeg husker at det var sånne småtingene som, hei, mitt navn er Andrine, jeg er ny i klassen, foran hele klassen. Eller den der, eller også dag to, hei, jeg er Andrine, jeg er ny på laget. Den der pulsen stiger, de små tingene, og så ha jeg alene samtaler med lærere og bruke kjent, og prøve å bli kjent med folk på skolen. Det er den der, de små tingene, som jeg husker veldig godt, var der, som er ganske sånn egentlig ufarlig, men som man kjenner bare pulsen stiger da. Men den der er der fortsatt en dag i dag også, det er det som er litt vittig. Hver gang du signerer på en ny klubb da, eller drar til et nytt land, og jeg husker første gang jeg kom til Lyon og ser verdensklassespiller på verdensklassespiller stående på rekke, liksom, og da er det sånn, hva i all verden er det gjør på her? Jeg bare tar første flyet tilbake, liksom, og bare... Men du må jo på en måte stå i det da, så du får jo på en måte en sånn påtatt modighetsrolle, selv om du er svinredd. Så det handler om å stå, mytene og fatterne snakker veldig mye om det til oss, at det på en måte å være komfortabel i ukomfortable situasjoner da, og det er en veldig, veldig kul setning, som bygger på veldig mye av de brikkene man har i livet. Ja, for hvis det er ukomfortabelt, så er det ikke nødvendigvis farlig. Det er vel litt sånn som en panikksituasjon. Du må bare holde hodet kaldt, ikke bli dratt med av alle følelser og stresse som oppstår. Da. Men samtidig vil jeg si at, for jeg har jo byttet og vært inne noen land nå, og det blir for hver gang jeg skal si hei, mitt navn er Andrine, så... Hva skal du si når jeg ser på fjeset? Hvordan er pulsen når du snakker italiensk da?
Ja, det da puls. Det makspuls. Nei, det var det er jo en sånn ting som man lærer underveis. Altså, det er jo Ada skrev, som jeg tror begge vi er enige om, at hvis du skal lære språk fortest mulig, så er det å tørre å drite seg ut fortest mulig. Tørre å dumse ut, tørre å skrive. Bare glem det. Bare ja. Glem alt som har med verdighet å gjøre. Faktisk, det er ingen, mer, ingen bedre måte å lære på enn å si feil. For da sier du ikke den feilen neste gang, må du lære, og det blir fliring, og man, ja, man blir, det blir mye fliring, faktisk. Har du sagt noe du husker på, som jeg bare har vært helt feil? Jeg husker, jeg tror du gjorde det akkurat samme da, den der med nussinga på hensyn, sånn nuss på kinnet. Det skal man ikke gjøre på treneren. Uff, nei. Jeg må ikke trene det opp. Ja, det var skikkelig vittig faktisk. Det var på G. Kjem inn, og så er det sånn, og vi hilser alltid, hun hilser i spillere. Og så kjører du der nussehilsinga på presskorten i Steffe, men ikke trener da. Mm. Og da var det jo selvfølgelig hun keeperen da, for jeg var usikker på der også, gjør man det med han, skal man, er det, ja. Så spurte hun, er jeg en lagspiller? Og hun bare, ja, ja, det gjør man. Og dyng, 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 nå skjer det. Og jeg gjorde det, det var, altså du hørte om jeg mistet en hårnål på gulvet, for det var et minutt med stillhet, og jeg bare, haha, skjønt liksom greia, bare, ah, da var jeg nysgig ikke han her. Ja, bare for å forklare det der, altså at når du kjører en bisou da, eller sånn, på kyss på begge kinn, så er det liksom, du gjør det på en, du er nødt til å se an veldig mye hvem du skal gjøre det med, ikke? Men en trener er jo en såpass autoritær posisjon der det er handshake, liksom, og hvis han har bursdag, eller hvis du har bursdag, så kan man kanskje gjøre det. Men er det sånn utenkelig da, at man gjør det på coachen sin? I Frankrike. Det her var vanskelig i flere situasjoner, altså. Jeg ble aldri klok på den der. Nei. Det tar litt tid. Hva velger du da? Velger du å gjøre det, liksom, de gangene du er i tvil, eller lar du være? Ja, hvis du gjør det, må du bare stå i det. Da må du bare kjøre. Men husker dere en gang som ungdommer at dere har latet som dere er mer modige enn dere er? Altså liksom gått inn litt sånn i en rolle og bare... Hele tiden. Hver dag. Hele tiden. Altså, vi har et ord på sundering, som du kaller det når du er karaboring, eller karabora. Og når jeg var, tenkte at nå må jeg bare få gjort det, for ellers kommer det plage med hele kvelden, hele uka, hvis jeg ikke får gjort det, for det her mener jeg er riktig. Så måtte jeg dra på meg den der karabora-drakta. Og det handler om at da er det litt sånn storkar, og litt sånn modig, og ja, litt sånn kri, da. Okay. Og den dro jeg på meg hver gang jeg skulle liksom litt ut i krigen for noe et stund på. For at jeg måtte bare ha trua på meg selv og stå i det. Og jeg husker jeg var også karabora når jeg skulle i ballbingen i 6. klasse. For da var det ikke lov på jentespill, fotball. For det første så legger jeg veldig stor plass på meg selv. For hvis jeg først skal krige for at jentene skal få spille i ballbingen, da får du lever. Så du kan ikke påstå noe og ikke lever etterkant. De går ikke opp over hverandre. Så jeg la jo jækla press på meg selv, gikk inn. Så at her skal vi jo spille. Eller, jeg sa egentlig ikke så mye, jeg bare begynte å spille med han. Og det var på en måte måten å snakke på da. Og jeg var knallpisseredd, men jeg hadde på meg en maske. Og det endte faktisk med å tok tunnel da, på han som var antatt stjerna. Og så bare satt den liksom inn i hjørnet. Så jeg liksom følte som at noe sto opp for meg selv. Men det var på håret liksom. At hvis du har gjort det dårlig nå, så var det rett tilbake. Så jeg kriget faktisk på at jenter skulle spille i grålringen da. Og det, siden den dagen så gjorde vi det. Tøft. Hvordan tror du det kunne ha vært hvis du ikke hadde gjort det da? På en måte? Hvordan hadde det vært da? Hvis du ikke hadde turt å satt på deg den? Nå klarer ikke jeg å uttale det ordet ditt da. Men, det var ordet. Ja. Det er litt sånn som vi tar på seg litt en mot, ikke liksom bruk mot det sitt, måtte ja. Få ut den, liksom ta på seg en drakta. Jeg tror nok den verste følelsen, eller sånn, det som fikk meg til å virkelig gjøre det, var at du har følt at noe ikke stemmer, at noe ikke er rett, så du føler at du må stå opp for det, og faktisk bare stå opp for det du tror på, og gjennomføre. Gir det nok en bedre følelse uansett resultat enn å ikke ta tak i noe du mener godt.
Det derfor jeg prøver å videreformidle at du må på en måte stå opp noen ganger på det du tror på, for å på en måte ha respekt for deg selv og det du tror på. I stedet for å bare tenke kanskje, ja, men litt redd for å tappe med den, så jeg kanskje bare skal la den gå. Men det, det gir en veldig sånn plagsom følelse hvis du ikke tar tak i den gangen. Hadde jeg tatt spill i den ballbingen hvis ikke du hadde gjort det? Det var egentlig ikke, da. Godt poeng. Det var en veldig, ja. Det sikkert alle en annen jente som hadde stått opp og gjort samme som hadde gjort. Så om hadde jeg ikke gjort det, så har jeg funnet inn at det er mange jenter som har mistet i alle fall muligheten for å spille ballpengen. Frem til noen andre har tatt på seg en kappe der, motkappa, og sagt ifra. Det er mange hverdagshelter der ute. Det er ikke alle som... som får den motskjorta de fortjener, men det er mange som står for sånne handlinger hver dag. Mm. Dere begge to har sendt inn en låt som beskrever dere. Andrine, du tok jo, du sendte to da, men du sendte blant annet Don't Play That Song av Aretha Franklin. Ja. Hvorfor valgte du den sangen? Hæ? Hvorfor valgte du akkurat den sangen? Jeg valgte den egentlig fordi det er den jeg spiller hver gang jeg, det siste sangen jeg spiller før jeg skal spille kamp. Det er verslåta mi, som er kanskje litt rart. Den wow! Og ganske mye i huset. Jeg spiller nok da, da, men den må jeg alltid høre før jeg går ut. Og det er den som visse har påpekt på, liksom, det her er din sang-ish. Så tekstene, eller sånn lyricsen, jeg vet ikke om det beskriver akkurat meg. Men jeg synes... Har du hørt den? Ja. Bra, ja. Veldig bra sang, veldig bra sang. Jeg kan spille en liten bit av den, faktisk. Nei, nå er det ferdig. Nei, den kommer. Don't play that song for me, 'cause it brings back memories of days that I once knew, the days that I spent with you. Det var litt sånn artig, for det var litt sånn jeg hørte den. Det er artig når folk, det er faktisk en artig greie, det å sende inn en låt som beskriver det, for du, jeg vet ikke hvordan låt jeg hadde sett for meg, men det var ikke den. Så jeg synes ja, det var skikkelig sånn artig. Den der er sånn, da kjenner jeg rockefoten liksom, og begynner å, den der, hvis jeg skal vaske hus og sånn, så er det den som går på, for da vet jeg at det blir litt sånn, for den kommer seg, den høynes. Alle sammen som hører på, når jeg ser på den streamen her, dere må gå inn og gå på Spotify og finne frem låten, den er knallbra. Ada, du har jo å komme med en låt som, ja, som beskriver det, og det var Higher and Higher med Jackie Wilson. Hvorfor akkurat den låten? Først og fremst så er det en gledeslåt uten like. For det andre så skal jeg faktisk gå ned midtgangen etter at jeg har gifta meg i bryllupet til akkurat den sangen der. Så det er bare så livets sang. Altså jeg får lyst til å gjennomføre intervallene mine til å leve livet the high end. Jeg blir bare glad av å høre på den, så det er på en måte min sang da. Kult. Selvfølgelig syng til oss. Vi tar det på neste episode, var ikke det jeg var enig i? Ja. Vi har alle nytt igjen. Vi tar det på neste episode. Her skal vi være med, så det blir neste gang det. Ja, herlig. Vi skal avslutte denne episoden her med å spille litt av den sangen, så anbefaler vi jo alle å gå inn og høre den, men bare til begge dere to, tusen takk for at dere ringte inn fra Polen og fra Oslo til oss. Vi synes dere er helt super. Har en liten sånn kort historie fra den gangen vi filmet dere sist. Og det kom en skokk med unger springende bort og ville snakke med dere. Og så var det jo tilfeldigvis noen som har hatt broren dere som lærer. Så de spør, er dere søstrene til Silas? Og så tenkte jeg at det er sikkert ofte han som får høre om en broren til dere. Men den gangen her var det det. Og måten dere bare bøyde dere ned, snakket med ungene, tok dere god tid, det sier mye om hvem dere er da, som forbilder. Så vi er kjempestolte av å ha dere med på motlaget.
Og så har vi sånn siste for dagen da, i forhold til den låten du har valgt da, det jo at motet ditt kan ta det høyere og høyere. Ja, der er du god. Der er utrolig sterk. Veldig sterk. Tusen takk for i dag. Selv takk, takk og selv. Takk for hverandre.